skal ut i sin finale. Lotta Udnes Weng, her har vi den. Møter Jonas Sundling, som har virket veldig sterk i hele dag. Går også i hit med Fendrich fra Schweiz. Belorukova fra Russland. Dette er Jonas Sundling. Vært elev ved Lycksele skigymnas i Sverige. Dette er Anna Dyvik fra Sverige. Hun har også da fått en plass i finalen. Nadine Fendrich fra Schweiz. Og så Lotta Udnes Weng er vår representant i finalene i junior-VM. Belorukova fra Russland har med seg Natalia Neprieva, også henne fra Russland. Som nevnt, Sundling har sett sterk ut. Det samme sa vi jo også om Svensson. Ja, vi gjorde det. Så, og det har ikke vært så ulikt måten de har gått på i sine hit. Så veldig sterk ut i semien, Sundlin, faktisk. Så det blir spennende her, ja. Sveitseren. Ja. Og kanskje vi får en norsk medalje. Ja. Nadine Fendrich, også fremstått som sterk, så er det rykk tilbake til start med dette hitet. Lotta Udnes Weng altså i denne junior-VM-finalen i sprint i Val di Fiemme. Skal hun klare å ta steget opp på pallen i dag? Tar i hvert fall teten! Ingen av de svenske som kommer umiddelbart på henne heller. Ser at start nummer 5 med Neprieva fra Russland ligger til venstre for henne. Anna Dyvik med start nummer 12. Og start nummer 1, Jonas Sundling fra Sverige. Inn i en tredje posisjon inn i denne bakken med Sundling først. Ja, perfekt å legge seg bak i hvert fall en svenske. Ja, gjerne. Få endelig plassen der. Gjerne ta ryggen til Sundling. Gjorde jo det i sin kvartfinale. Det endte med suksess. Er også den eneste som da har klart å matche Sundling i de heatene som er blitt gått før i dag. Og nå, oi, denne gangen så er det smeller Sundling til fra start. Luke bak til tredjeplassen her. Ja, nå må vi prøve å henge med. Ikke slippe for mange meter på toppen der da. Lotta Udnes Weng, hvis hun klarer å gjøre et forsøk ordentlig på å få ryggen til Sundling, så kan det være grunnlaget lagt. Selv om jeg så vel at Sundling fikk noen meter på toppen. Ja, lignet litt på Justi Ogov i U23-sprinten her. Ja, ikke ulikt hva russeren gjorde da. Nå så vi at Sundling hadde fått flere meter ned til Lotta Udnes Weng. Da har hun bare smelt til og fortsatt å kjøre, men vi ser at det bare er Belorukova fra Russland som er med Lotta nå. Ja, får ryggen på russeren nå, og så tar vi på oppløpet. Ja, lar henne også gå foran. Det gjør ingenting. Fint å ta den ryggen hvis hun kan klare å holde. Se, det er blitt langt ned, ja, til de neste bak der. Er snakk om en pallplass. Det er snakk om en mulig sølvmedalje for Lotta Udnes Weng nå. For jeg tror avstanden opp til Sundling, forutsatt at hun holder seg på beina, den er for stor. Ser at det er langt ned nå fra Sundling til de. Her kommer de to sammen. Russeren sliter i inngangen av svingen her. Belorukova, Natalia Belorukova, Julia Belorukova. Sundling er først, og her kommer Lotta. Hun tar teten da over bakketoppen. Usikker på om det nødvendigvis er en fordel for henne, men gir ikke like store utslag som hos herrene. Har fått noen meter nå ned til Belorukova. Ja, russeren kjører dårlig nivå der. Skal det bli en sølvmedalje for Norge? Skal det bli en sølvmedalje for Lotta Udnes Weng i junior-VM? Nå ser vi at nummer 4, Belorukova, kommer litt på henne igjen. Ja, det ser bra ut. Det er Sundling som vil ta gullmedaljen. Lotta Udnes Weng, Nes, representerer hun. Ligger an til å kunne ta en medalje. Spørsmålet er, blir det sølv eller blir det bronse? Foreløpig så har hun sølvmedaljen. Det blir en sølvmedalje for henne. Går i mål der til sølv foran Belorukova, som blir nummer 3 og tar bronsen. Ja, da ble det en medalje for Norge på denne åpningsdagen av U23 og junior-VM.
Og det ble, ja, det ble en av de yngste som sto frem og tok ansvar og går inn og tar en sølvmedalje, altså. Ja, det der er, det der er... Og så er det ikke hvem som helst som vinner, du ble jo, ja, som vi sa, ble jo nummer 4 i seniormesterskapet i Sverige, Sundlin, så det, ja, var sterkt av Weng. Veldig, veldig sterkt, og hun klarer altså å følge Sundling en stund. Så er det da bare Belorokova som klarer å komme opp og gjør lurt, legger seg i ryggen på russeren da hun kommer opp og setter inn det ekstra giret i den siste bakken og klarer å få en liten luke og holder unna på oppløpet. Lotta Udnesveng altså, det er sølvmedaljen. Dette er de tre som tok medaljen. Jonas Sundling var ikke mulig å gjøre noe med for noen, men det var bare hun, Sundling, som klarte å gjøre noe med Lotta Udnesveng, som blir nummer 2 på denne distansen. Her går de og mottar gratulasjoner. Sverige fortsetter den gode trenden med å være den ledende nasjonen på sprint for kvinner i junior-VM, mens vi ser at Sundling får et svensk flagg. Lotta Unnesveng, hun tar andreplassen. Julia Belorokova, hun tar tredjeplassen. Det ble med den medaljen på denne åpningsdistansen, men for all del, en sølvmedalje til Lotta Unnesveng, det er intet annet enn en ordentlig stor opptur. Jonas Sundling vinner, Julia Belorokova, hun tar bronsemedaljen. Sånn var det den første dagen. I morgen er det mer. Da skal de ut og gå lenger.